Jeg ser lys på min fremtid i Knowit. Her får jeg mulighet til å utvikle meg som jeg selv ønsker, i den takten jeg selv ønsker. Jeg opplever at jeg er med å forbedre samfunnet rundt meg som konsulent ved å utvikle og levere nye, kule digitale tjenester som våre innbyggere og brukere har bruk for i hverdagen.